Jeg jo fra Haugesund selv, så Rabinowitz var et navn som dukket opp en sjelden gang innimellom, men som egentlig ingen visste noe særlig om. Så kom denne filmen som mange har hørt om da, Mannen som elsket Haugesund, i 2003 var vel det den kom. Så det var egentlig når den kom, og liksom det begynte å bli litt sånn ekstra oppmerksomhet rundt han, så ble jeg jo veldig nysgjerrig og fant ut at jeg ville prøve å finne ut mer. Og det gjorde jeg jo da, for jeg endte jo opp med å skrive ikke bare en, men faktisk to bøker om han. Hvor lett har det vært å finne kilder til denne historien da? Det har vært et detektivarbeid som har vært utrolig spennende, så jeg vil ikke si at det har vært, eller på en måte så har det ikke vært lett, fordi at det var jo ingen familie igjen etter Rabinowitz, så når man begynner å lete og nøste opp i historien etter en person, så er det jo, så begynner man jo kanskje å snakke med de som var nærmest den personen. Men så etter hvert når vi liksom begynte å lete arkiver og biblioteker og museer og sånn, så fant jeg ut at her var det en god del dokumentasjon, som jo endte opp med at jeg har jo klart å skrive en og avdekke en sammenlignende kronologisk historie om hans liv da. Så litt sånn dobbelt, vanskelig hvis du sammenligner med andre biografer som kan skrive om Ibsen og ha liksom kilometer med dokumenter, men spennende og lett på den måten at det var veldig gøy å jobbe med en detektivhistorie der du stadig fant nye spor. Så litt sånn dobbelhet på en måte. Mm. Var det noe som overrasket deg mer enn andre ting av det du fant? Ja, vi kjenner jo historien om hvordan norske jøder og jøder generelt ble behandlet på den tiden. Så akkurat liksom den tragiske delen av historien var ikke så veldig overraskende, men likevel veldig... går jo veldig inn på en da. Det mest overraskende sånn sett var kanskje mer den andre delen av historien, den der store gründerhistorien. Hvor stor han faktisk var som forretningsmann, og hvor vanvittig kjent han var. Ikke bare i Haugesund og Stavanger og Rogaland, men utover fylket og egentlig på nasjonalt nivå. Det var nok ganske overraskende. Hva var grunnen til at han havna øverst på nazistens liste, som er titelen på boka? Ja, det var jo den andre delen, sant? Det er jo to sånne hovedhistorier i livet om Rabinowitz. Det ene er gründerhistorien, det at han bygde opp butikken som solgte klær og sko, og flere butikker etter hvert en fabrikk. Men så er det den andre delen som handler om at han begynte å skrive. Begynte å skrive i avisene, begynte å skrive brev til ledende statsmenn over hele verden, der han bønnfalt i om å skjønne hva Hitler holdt på med i Tyskland. Dette begynte han med allerede på 20-tallet, og selvfølgelig på 30-tallet når Hitler kom til makten. Og dette noterte jo tyske nazister seg, de hadde kontakt med norske nazister, og etter hvert så ble det bestemt at han, jødene i Haugesund, han måtte de ta hvis de noen gang kom til Norge. Og det var jo det de prøvde på da, når de kom 9. april 1940. Så det var ganske raskt etter okkupasjonen at han ble pekt ut, for det tok jo et stund for jødene generelt ble... Ja, det stemmer, og han ble jo sånn sett først og fremst egentlig tatt fordi han var politisk fiende av Tyskland. Ikke egentlig fordi han var jøde, det er klart det hjalp jo absolutt ingenting, for de hadde jo begynt å trakassere jødene, men det er helt riktig, det var jo først senere den store jødeaksjonen i Norge høsten 1942 ble satt i gang, men da var han allerede drept dessverre. Hvordan huskes Rabinowitz i Haugesund i dag, vil du si? Altså, jeg tror i dag så tror jeg jo at vi har klart, jeg sier med, for jeg har jo for så vidt vært delaktig i det, men det har jo vært en film, det har vært et teaterstykke, med en gjeng som har lagt et seminar der oppe, det er disse bøkene mine. Så nå tror jeg jo at hans minne og ånd etter han er i ferd med å bli en slags blanding av stolthet og i og for seg litt skam, men at man liksom utfordrer den skammen da, og ser hva man kan gjøre. Men går du 20-30 år tilbake i tid, før filmen, før dette minnesmerket som også ble reist på 80-tallet, det var en liten historie der også, om noen aktive som tok initiativ til det. Men før det så var han jo helt glemt. Sånn at jeg tror jeg vil si at det er bra i dag, men det er noe som har skjedd de siste 10-20 årene.